Don't try to make y'all comfortable. Det er en sånn munnskyld. Munnskyld, ja. Ok, dere, det er så utrolig fint vær ute, så jeg tenkte at jeg skulle ta dere med ut. Prøv å filme noen kule trickshots med broren min. Dere møtte jo han i livestreamen. Følg med, her kommer noen, forhåpentligvis, noen kule trickshots. Jeg skal prøve å filme noe kult her, sånn, der vi setter opp disse monsterflaskene. Så setter jeg flaskene opp på disse her, stolpene. Og trikse meg ned trappa, som dere vet jeg har gjort mange ganger før i veldig mange andre videoer. Vi skal prøve med en bottle flip på starten. Og jo, jeg tenkte jeg skal også prøve å lære dere triks gjennom rainbow flick, for det er mange som har spurt om det. Så jeg tenkte jeg kunne også vise dere her på YouTube hvordan dere gjør en rainbow flick, så dere kan prøve på det hjemme etter at dere har sett ferdig denne videoen, selvfølgelig. Kameraet er litt skjevt. Det tok litt tid, men jeg klarte det til slutt. Fikk to variasjoner av at jeg skjøt ned flaskene. Så nå tenkte vi å sette i gang med en rainbow flick, så den kommer her. Hei alle sammen, da setter vi i gang med en ny challenge, og i denne videoen her skal jeg utfordre dere på trikset eller flick-upen rainbow flick. For å lære deg rainbow flick, så må du starte med ballen mellom bena. Press ballen mot det ene benet og dra ballen opp langs leggen for å så lene deg fremover og sparke ballen opp med hælen. Utifra hvordan du vinkler hælen, så vil ballen gå rett opp eller over deg og over motstanderen. Ok, da har vi fått filmet rainbow flicken. Det var en rask tutorial. Håper dere likte den. Det er flere som har spurt om det. Vi avslutter med at jeg prøver meg på en kombinasjon. Det er et trikk der jeg står på hendene, men jeg skal prøve på en ny nå. Fortsetter her sånn, det er så kul location. Skal jeg gi kamera, eller bytte linse og gi kamera til Mathias, så setter vi i gang. Man blir så skitten. Det er fordi det ikke går. Det er ikke fordi jeg er for dårlig, det er bare fordi det er så skitten her. Åh. Fordi jeg har for mye støv på den, så sklei den av. 1% igjen. Fikk det til, men misset på slutten. Ikke helt fornøyd. Et forsøk til, men hvis ikke så er siden av meg bare fornøyd nok med det, så vil jeg jobbe med den videre. Fy fader! Okay. Sleit med det nå, men nå begynner det å sitte. Ok, da er vi ferdige. Full av dritt som jeg har ned i ansiktet. Ja, det er litt grann. Ja. Da tenker jeg at vi skal avslutte. Mathias gjorde en kjempegod jobb både med stabilisatoren og ved å sitte der og vente på at jeg brukte 1000 forsøk på den siste der. Forrige videos giveaway kommer her. Gratulerer så mye. Og så har vi en ny giveaway i denne videoen her. Skal vi gi bort noe? Jeg tror vi gir bort en sekk.
en 4 Freestyle sekk som du kan ha ballen i. Alt du trenger å gjøre er å abonnere hvis du ikke har gjort det allerede. Like, kommentere gjerne hva du synes var kulest. Trickshotsa, de nye kombinasjonene jeg gjorde her sånn, eller om dere har prøvd dere på Rainbow Flick i det hele tatt. Så tenker jeg egentlig bare Mathias skal få lov til å si ha det. Ha det bra. Thank you. Ha det.